ruller videre for full maskin. Gisle Børge Styve, han har vært på jakt I NRKs korridorer og hentet fra utallige radio- og TV-programmer. Her Ingrid Gjessing Linhave og Rune Nilsson. Trond Nageldal satser på en salig blanding av humor og klassisk skolering. Nærmere bestemt, Gustav Nilsen og Didrik Solitangen. Og båret frem på Trond Liens orkesterbrus, her vår levende kruttønne, Ivar Dyre! Ingrid, du fornøyd med oss? Var det sånn du ville ha det? Det var akkurat sånn jeg ville ha det. Bare menn. Bare menn. Koser deg I kveld. Ja, jeg har det veldig bra, altså. Ja. Godt å se deg tilbake. Du har blitt litt lettere siden sist. Ja, jeg var... jeg hadde så bekkenløsning og var så gravid. Høygravid. Det var flott. Jeg husker jeg tok på skoene da jeg kom 8 om morgenen, fordi at jeg visste at hvis jeg skulle ta dem på senere, så hadde jeg ikke klart det. Men du fikk dem av? Nei, det var det jeg ikke. Jeg måtte klippe dem av. Fantastisk. Rune, ja. Bra slag. Hæ? I bra slag. Ja, bra slag, ja. Ja. Du sa uværsdag. Ja. Ja, det går veldig bra. Nå jeg litt flink med litt rint av og til. Men du trøtt så sent på kvelden, du som lager morgenradio. Ja, nei, det lunsjradio. Lunsjradio, det morgen for deg. Ja. Ja. Og så driver du med TV-programmet hvor du oppfordrer folk til å gjøre det de ikke skal gjøre. Nei, jeg oppfordrer folk til å ikke gjøre det de ikke skal gjøre. Ja. Og hva, ikke gjør og hva gjør du når jeg sier ikke tenk på en elefant? Ja, det tenker jeg på en elefant. Du skal få velge en luke, du. Ja, ok, vi da med en gang. Vi da med en gang. Jeg vil med starte på toppen. En. Yeah. Nummer en. Nei. Det engelsk. Nei. Det Martha, kan det Martha? Ja. Martha? Kona mi heter Martha. Og Tom Waits skrev en låt om kona mi. Vakker sang. Operator, number please. It's been so many years. She remembers my voice while I fight the tears. Hello, hello, there is this Martha. This is old Tom Frost. I am calling long distance. Don't worry about the cost. It's been 40 years or more now, Martha, please recall. Meet me out for coffee and we'll talk about it all. And those were days of roses. Poetry and prose, and Martha, all I had was you, and all you had was me. There was no tomorrow. We packed away our sorrows, and we saved them for a rainy day. Tom Waits. Mulig jeg var litt slør med den delen, men det var... Ja, men det var I. I'd, I'd fight the tears. I, lang vei. I'd fight those tears. Vi går videre, trygt og rolig. Ja. Ja, ja. Tre. Det bra for you. Det. You, det fint. You turn me on. Den der, kan du... den litt sånn kuntreaktige, den der... Oh, brother. Ja, ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Jeg har det på tunga. Der ligger den og kikker ut. I'm weary. The Cox family, you know, the Cox family. All the Coxes with the Cox dad and the Cox kids and all the Cox violins and the Cox guitar. They all sing and they're all called Cox. Det pass fort. Ja. Kiss me, darling.
Hvilke talenter dere besitter, mine venner. Det hørtes litt sånn Foggy Bottom, hva det heter for noe? Soggy Bottom Boys. Ja, det det? Nei, det ikke det. Det Cox family with the Cox. We're only seeing the Cox family. Yeah. All right, we gotta move on. Yeah, we're moving six. On. Six. You go for six. Okay. Så hyggelig å få hilse på dere, mine herrer. Dere har sittet lenge og tålmodig og ventet. Endelig. Didrik, sist du var her, da var du stor Grand Prix-fokus. Og... Ja, og etter det så har det bare gått nedover. Ja. Nei, men etter det så har du liksom spredt deg. For da var du veldig tydelig, jeg skal bli operasanger. Ja, var jeg det? Ja, du var det. Knallhard. Ja, men her er du... ung og uviten. Ja, skal du ikke bli operasanger? Jo da, nei, altså det er noe med at du skal ta med seg det en kan på veien. Ja, ja. Ta med seg det livet har å by på, som jeg pleier å si. Ja, det... og det er ikke lite. Nei, det er ikke lite, så jeg skal ta med seg det. Det begynte så bra. Didrik, sist du var her, så var det så stor. Ja. At du måtte klippe av deg skoene. Nei. Men du har også vært her før. Ja, vi har vært her før, da. Men veldig trivelig å komme tilbake. For du er Gustav i dag. Jeg er Gustav i dag. Altså, jeg var jo, lurte litt på om jeg skulle komme som en annen, om jeg kanskje skulle komme som Drillo i dag, eller? Ja, men kan du ikke... Ja, og alle sangene skal synge som Drillo. Det kan jo bli litt sedelig. Ok, da tar vi den Alt for Norge igjen, gjør vi ikke det? Jeg tror ikke han ville ta den. Han er vel litt så glad i den låten, egentlig. Den er det Ivar som har vært med å skrive. Derfor så bærer jeg nakt i den karen der. Vi snakker ikke om det, vi går heller videre. Ja, så vi går for fire? Ja, jeg tror det. Six. Ja, ja. Her er noe kjent, vet du. Ja. Dette her er jo 81. Ja. Det var en dyr rocka, dette her, Ivar. Ja, jeg rocka, ja. Ja. Var det det jeg gjorde? Six Rubens av John English. Ja. Mot alle vindar. Mot alle vindar. Jeg var ikke født engang den gangen. Ja, nå ljuger du. Men jeg kan jo synge litt for det. Du var påtenkt. Ja, nei, ikke det engang. Jeg vet ikke om mamma hadde møtt hverandre engang den gangen. Ja, vi kan tenke bare for det, vet du. Ja, det kan vi. If I were a minstrel, I'd sing you six love songs to tell the whole world of the love that we share. If I were a merchant, I'd bring you six diamonds with six blood red roses for my love to wear. But I am a simple man, a poor common farmer, so take my six ribbons to tie back your hair. Tooraly, tooraly, all I can share is only six ribbons to tie back your hair. Tooraly, tooraly, all I can share is only six ribbons to tie back your hair. Yes! Viktig poeng. Ja, viktig poeng. Viktig å komme godt i gang. Ja. Okay. Six ribbons, eller sex bond. Ja. Men Tony Orlando og Dawn, de synger om ett bond som du skal knytte rundt treet. Hvilken farve har den? Gul. Gul? Ja. Hvorfor det? Fordi... Tie a yellow ribbon. Tie a yellow ribbon round. Yes! Å, nei. Yes. Dere kunne det? Ja, ja. Er det ikke noen knapp man kan trykke på gult, eller et eller annet når man vet alt mye bedre enn de? Er det ikke et eller annet man kan... Du kan ikke vite gul veldig mye bedre enn Agul. Jeg vet... Ja, men det er jo... Ja, ja. Han visste jo gul, han også. Ja, var din gul finere, kanskje? Ja. Ja. Er vi klare? Gå videre. Dere får lov til å... Ok, nå skal jeg velge. Jeg har veldig lyst på... Ta fem, ja. Fem, ja. Er. Ja, fint valg. Er
Alle fugler. Er det all right? Ja, selvfølgelig. Ja. Du elsker jo den. Ja, jeg elsker alt du gjør. Det er sikkert den. Alle fugler, små de er, kommer nå tilbake. Gjøk og sissi, tråst og stær, synger alle dager. Lærka jubler høyt i sky, bringer våren ut på ny. Tråst og sned i måte fly, her er sol og gled. Eat your heart out. Pasta da, Tangen. Ja, plata kom ut dagen etter at den Didrik ga ut sin, da. Den skal hete Være du tror er. Ja. Det er fint. Jeg husker som barn så trodde jeg ble litt forvirret for hvorfor så måtte tråst og sned de måtte fly. Akkurat det har jeg trodd helt til jeg begynte å surre nå, for jeg hørte han sang frost og snø, så tenkte jeg, hæ? Det er da tråst og de greiene der. Nei, tråst og snø, ja, jeg skjønner jo, det er jo logisk. Ja, det er vi som surrer, men vi surrer sammen. Okay. Ja. Det er jo den hyggeligste måten å surre på. Ja, det er det. Jeg også trodde at det var Lisa gikk til skolen. Tripp, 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 pesar. Ok. Ja da. Takk for i dag. Yes. Takk for i dag. Vi skjerper oss. Ja. Det blir veldig smart med tre. Rent grammatisk. Tre. Nei. Ja. Stor, men... Mine herrer og herrene. Gustav, vil du ta to da, kanskje? To, ja. Da får vi en her. Her er. Her stor er. Kan dere en til? Hvordan er det den pesar-sangen? Snakk om å hoppe etter virkelig. En pesar-sang. Er. Har vi noe på er? Myrsnipa, er det noe vi kunne... Det er en fin sang. Ja. Skal vi prøve oss på den? Det synes jeg, absolutt. En jeger dro på eventyr. Han jaktet fugl og ville dyr. Han gikk med myke skritt. Han tok geværet sitt og la seg til ved enden av en myr. Og skogen lå i morgendis, som vek for sol og kjølig bris. Da fløy det frem fra nord en pjusket snipemor, som lokket jegeren på mamma vis. Å kjære jeger, mine unger leker mellom siv. Og vær så snill og spare deres unge liv. Og kjenne dem er ganske lett de vakreste du noensinne så. Er mine små, ja, så dro han til en annen kant. Og tok de styggeste han fant. Han var fornøyd å bli, og han gikk rett forbi. Men da pep myrsnipa så smertelig. Jeg elsket dem mer enn meg selv. Men så tok du dem allikevel. Han svarte slike skal, kalte du pene barn. Han sa, men selv en jeger må forstå. En hver syns best om sine egne små.
Takk, takk, takk. Vemodig, vakkert. Jan Eggum. Ja, flott sang, altså. Flott. Den veldig fin. Ja. Det var ikke riktig. Det var ikke riktig. Skal jeg ta den? Ja. Seks. Seks. Åh, stor. Ja, men ikke stor. Du visste det. Du visste det. Ja, jeg visste det. Ja, jeg visste det. Det stor og stor, jeg skal gjøre. Hva sier du, Rune? Jeg sier at det en tulloppgave. Det ja, det bare tull. Hvis jeg sier at ord 1 og 4 også det samme ordet. Det vet jeg rett og slett. Nei. Jo. Hva det? Det jo hjem til mor. Jo. Ja. Bandet, 1 og 2, intro. 1, 2, 3, 4. Der er det. Sånn, ja. Evig livet og ha kul på fire hjul. Være spiller man på tur. Falla la la. Og bilen den trång. Så den reiser den blir lång. Men i kveld så blir det sång. Falla la la la. Ja, i kveld så blir det sång. Falla la. I nesegrus beundring. Oi. Yes. Oi, oi, oi. Oi, oi, hvem var så liten at hun som står bak disken kan ikke se meg her jeg står, og alle som står bak meg, ja, de får. Det de skal ha. Der, der, så betaler de og går. Og hvem var det? Det var Øystein Sunde. Var det det? Ja. Var det Øystein Sunde? 98. Det var Øystein Sunde. Oi, oi, oi. 1 og 4. Dere har fått penn og papir, okay. Og vi skal ha en medley, og denne gangen er det en litt spesiell medley, i den forstand at hvis dere klarer alle fem oppgavene, så vil dere se at første bokstaven i hver oppgave til sammen blir et vakkert navn. Her er det mulig 1-6 poeng, og hvis dere da bare greier 3-4 låter, så prøv å gjette hvilket vakkert navn som skal stå nedover første bokstavene. Okay. Ingen sammenheng mellom låtene whatsoever. Det handler bare om å finne låtene og første bokstaven. Ok. Vær så god. Om lagene har greid. Kan vi få noen litt andre låter? Disse av noen av disse var veldig, veldig vanskelig. Oi, oi, oi! Ja, ja, men sånn. Rune, nå ble du bli. Har du ikke gjettet på navn en gang? Andres nedover. Nei, det har vi ikke gjort. Hva er det det kan være? Vi må få lov til å bare tippe på navn, da. BFB. Nei, du! Nei. Gustav. Gustav jeg gjettet på, det greit. Ok. Først det var, burde du få fortelle det da, Gustav. Ja, Gangsters Paradise. Gangsta Paradise. Ja, Den heter jeg kjapt, da, for å si det sånn. Egentlig så heter den vel Pastime Paradise med Stevie Wonder. Men det ingen som sier. Det ingen som sier det. Nei, så Gangsta Paradise er riktig. Og så da den andre. Smack my pony, little sergeant. Urban. Beyoncé, har du hørt om henne? Det er dumt å ikke hette henne. If I were a boy. If I were a boy, ja. Den hadde ingen. Jeg bare glemmer dere. Vi hørte at det var det. Tre. Så var det med. It's no. Sacrifice, ja. Elton John. Fire. Lay, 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 lay. Ja. Oh. Lay, brought my big ass bed. Bob Dylan. Ja.
Og så fem. Åh, gjett oss navn der da. Viva la vida. Viva la vida. Altså, Viva la vida er helt feil. Ja. Ja, hva, det var kompere, men det var ikke. Gisle. Ja, den siste Every Teardrop is a Waterfall av Coldplay. Ja. Men det, vi skulle altså fram til Gisle! Åh! Dere får utelukkende to poeng. Sacrifice og Gangsta Paradise. Dere fikk én. Så dere leder fremdeles. Yes! Yes. 2-5! Fram med spillkorta. Vi skal ha anagramoppgave. Det betyr, når dere bretter ut, så ser dere en masse bokstaver. Stokk dem i riktig rekkefølge, og finn en låt som dere vil synge refrenget på. Slå i klaveret. Slå i klaveret. Første mann som gjør det får lov til å synge, men dere skal ha skrevet titlen først. Det er ikke nok å bare skjønne hva det er. Er det greit? Ja. Er dere klare? Her kommer en lang, deilig norsk oppgave på tre lange ord. Vær så god, snur bunken. Og her er det Kåre i fleng. Og det stykkes, og det stokkes. Jeg kan jo hjelpe dere med at det er barnekultur, det her. Det er huleboere ute og går. Huleboere. Grenkere. Gren. Det er faktisk to poeng, dere. Nå begynner det å se stygt ut her, for, men dere kommer etter hvert. Dere kommer nå. Nå kommer en ny. Ja, tror du det? Ja. Nå kommer en ny kortstokkoppgave. Denne gangen er det engelsk språk, og det er bare to ord. Det er ikke lov å stå ennå, altså. Er det ikke lov å stå? Nei. Du, nå har de lagt opp tre bunker. Ja, men det er det lov, det? Ingenting. Nå, da vil vi også ha det. Dette er ganske fornøyelig. Du, hvis jeg... Husk, dette er bare en lek. Jeg skal bare si om det er like høyere. Dette er blomseriøst! Lek! Thor, snu bunkene, vær så god! Ja. A. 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 Hva var det engelsk? Engelsk. Rumba dumba da. Hva skal jeg gjøre? Nå klarer de igjen. Det er... No. Ja, det er låta Bad Romance, som vi kan, så da må vi finne på noe. Med... There's a bad romance. Lady Gaga. Ja. Det kan... What's a little bit of a square in the soul where to reconnect the wrecks of when? Det er minst to poeng. Og jeg lover, Lady Gaga skal få den versjonen gratis. Ja. Dette byr vi på. Det eneste vi glemte av, vi skulle hatt en... Vi traff ikke helt tonen, eller Gisle Børge kom ikke inn på. Nei, jeg skulle hatt en halv tone opp. Ja. Ok, dere spiste godt innpå. Og pass på nå, nå er det fire poeng å hente. Det er instrumenter som skjønner seg her, Ingrid. Den er litt morsom, da. Ja, den er morsom. Velg et tall. Oh, ja. Tre. Tre har du valgt. Og bassen til Erik Anti, det er en kontrabass, han spiller L. Husk på at det er fremdeles å slå i klaveret, så fort dere skjønner hva det er. Og så skal dere synge refrenget. Og det refrenget, det er fra en værvarsling. Hæ? Ikke så fort. Ha, ha, ha.
var ikke meg. Er det lov å prøve? Ja. Nei, det er ikke det. Nagel, han har ikke lov til å være med. Han er alt for flink til dette. Kan ikke Gustav bare synge opp på det? Purple rain, purple rain. Kom igjen! Nei! Ja, ja, ja! Purple rain, purple rain. Jeg er veldig tvil, men jeg håper vi har et nærbilde av Nagel som lyver som en gal. Det var ikke meg! Fire der. Gisle Børge, kunne du det? Han satt og visket. God dag, god dag. Kunne du det, Gisle Børge? Gisle Børge, du skal få to poeng. Hører du det? Du får to poeng. Seks! Dere er høye på dere selv nå. Ja, ja, og da er det vel ikke noe, ja, ikke noe okay, valg. Kjør på. Nå er det liksom, vær så god. Det må jo være, siden vi er først, ja, må vi jo ta nummer én. Ja, det er ikke jeg min. And? Min Machado. Min Machado. Oh, yes. Ikke en norsk låt, så det er And. Like the wallpaper sticks to the wall. Like the seashore clings to the sea. Like you'll never get rid of your shadow. You'll never get rid of me. Let all the others fight and fuss. Whatever happens, we've got we're closer than pages that stick in a book. We're closer than ripples that flow in a brook. Wherever you find me, you find me, just look. Closer than a miser on a bloodhound's to Eliza me. Closer than Smokies to all of LA. Closer than Ricky to confessing he's gay. We stick together like glue. And when it's sleeping time, that's when we rise. We start to swing. Oh yeah, oh yeah. Our clocks don't shine. What a surprise. They ring. A ding ding. Happy New Year. And that's a repeat what I said from the start. My shine. You need a logical why to tear us apart. We're alone, but far from blue, yeah. Before we get finished, we'll make the town roar. We'll hit a few late spots and then a few more. We'll start out a stringies and maybe a ground show. Life is gonna be wah-wah-wee. En kanonklassiker fra Frank Sinatra og Sammy Davis. Ja, du vet at den nyere versjonen, det er jo Robbie Williams. Robbie Williams, ja. Ja, ja, ikke sant? Det er den dere har på. Den nyere, ja. Nyere. Jeg er for gammel, jeg. Ja. Neida. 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 Vi går videre, vi. Du, Trond. Fire. Ei, ei, ei. Veldig fint. Rune, det var ikke... Fire. Så han tok fire. Dere tar... Hæ? To. Dere tar to, dere. Ja. Jeg kom på en sang, siden jeg er eneste dame her, så tenkte jeg det hadde vært greit å bare... Nå har jeg testet ut deg, liksom.
Nå går jeg dit. Vi beveger deg litt over her. Ja. Nei, jeg tenker mer å bygge bro. Jeg ikke så opptatt av konkurransen, men kan du den Turn the Lights Down med A-ha i duett med Anneli Drekker? Ja. Kan du det? Ja. For da får jeg nemlig sunget duett med Soli Tangen her i kveld. Ja. Og det jo kryss i filofaksen. Det veldig bra. Ja, nei, vi får jo bare... Det en fantastisk opplevelse, altså. Det kan jeg si. Ja, kom fram da. Vær så god. Men hvis det stemmer, så det vårt poeng, sant? Oi. Nå har vi høye forventninger her. Ok. Det meg som begynner, ikke sant? Du begynner. Ja. Jeg passer her. Turn the lights down, the night is too long. Keep yourself warm, I'm coming home. I cannot help you, you yourself must see. Decide now what you want to be. Turn the lights down, I'm coming home. Keep yourself, I know we're coming home. Realize that nothing lasts long. We must decide now where you want to be. You're the one who said to me, turn the lights down, coming home. I'm coming home. I just want to sleep by your side. It makes me feel Hvordan føltes det, Didrik? Det var så deilig! Det var nydelig. Ja, det var flott, ja. Men det liksom noe med det å på en måte bli tatt litt sånn på senga. Ja, der det fint å bli tatt. Det er så uvanlig, det. Alle tider. Pigg, ja, det var nydelig. Hvis jeg spør meg, det fæle pigtrommusikken der. Vi jager videre, vi. Nå kommer snart Almos og henter studio. Vær så god. Rune nå. Jeg vil ha funf. Funf. Fem funf. Betyr det. Ja, riktig. Ja, yes. For, ja, for jeg vet hva det er. Gjør du? Jeg vet hva det er. Ja. Det er, det er altså... En sang? Det er John, det er Man in Black. Det er Man in Black. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into the ring of fire. Oh, yeah. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. Det var et spørsmål. Det kan bli en til. Hvem synger at du burde satt en... Dette var Ring of Fire, ikke sant? Hvem synger at du burde satt en ring på det du likte? Hvis du likte det? Nei, det er ikke dere, da! Bjørn Sundqvist! Han sa Beyoncé. Beyoncé? Er det Beyoncé? Nervetabletter til den mannen. Jeg er så ivrig! Ja, du er så ivrig. Det er veldig bra. Nagel! Gustav, din tur. Gustav, dere. To! To! To.
I eller AI. Ja, eller AI. Eller hvis vi det, vi kan ta. Ja, I eller på noe fint. Mm. Fint på noe fint. Jeg har lyst til å prøve Stay on these roads. Yeah. Så får vi se hvordan det går. Bare begynner. The cold has a voice And he talks to me Still born by choice And he has no need to hold at du hadde en harket I magen nå. Det var en litt sånn annerledes tekst der, men I eller AI fikk det fram da. Og harket hørte jeg tydelig. Det jo noe som ligger meg og mitt hjerte nært. Altså det på mange måter eventuelt. Altså hvis kan du redegjøre for det? Altså hvis man tenker da, altså I altså Vi går videre. Du, jeg går for en igjen, altså. Ja, du liker det oppi deg. Ja, jeg liker det. Nei! Ingrid, nå sjansen queen. Der. Fire. Ja. Vær I... Ja. På. Var I tre på fem. På. Det må bli nummer fem. Var I tre på fem? Var I tre på fem. På. den der... Jeg tror, hva heter den? Ane Brun, den triste ja. Tåresangen. Gråter ja. Så store tårer. Ja. Du gråter så store tårer. På. Du gråter så store tårer nå for tida. De lå der og ventet I dønningene. Ute på havet, jeg har sett dem komme. Ute på havet, jeg har sett dem vokse. Du og jeg. Dette programmet der det svinger fra trist til utrolig muntert. Fra topp til tå. Vær så god, gå videre. Fra det hjørnet til det andre. Jeg skal få nummer tre, tror jeg. Ja. Jeg har lyst til å se hva som står I. Vi stopper. Den kan jeg. Den kan jeg utenatt. Dette bare sier jeg til deg. Den kan jeg utenatt. Ok. Ja. Det det Keisers orkester, folkens. Det omfatter det dømme. Ok, alle sammen. Det omfatter det dømme. Ja, nå mener jeg. Vi så på mandag Stort bilde for en gang Han danste vals, ja Tok livet av Victoria Kom hjem Forklarte Kristiania Kom her, konstabel Her tusen spenn jeg har spart Og gi meg korner Og gi meg en snart Sven Korner var jeg Vi så på mandag Jeg har hørt Han har kjøpt en
en pekingnes, og han var interessert i så mange ting. Ja, alt for helvete til tensing. Du gjorde det enkelt for oss. Vi tar siste stikk, Sven. Vi har ditt fingeravtrykk. Vet hva du har i vente. Vet hva du har i vente. Vet hva du går og håper på. Vet hva du har i vente. Du har ei pipa, du tror alle vil følge med deg. Følg ikke den pipa om det smal. Vi spiller poker med revolver og har ingen respekt for Fredrik Meltzer. Nå skal du danse til pipa vår, til du blør. Du skal danse umpa til du. Skal danse umpa til du dør. Oh, vi skulle stoppe ned og så lagt det, men det er greit nok. Det er kanon, Rune. Jeg beklager. Jan Ove Ottesen kunne gjort det bedre selv. Ja, og det kunne nok mye. Muligens. Ompa til det dør. Det første vi hørte fra Kaisers, fantastiske Kaisers Orkestra. Og allerede her møter vi altså Victoria, som har fulgt dem gjennom hele deres karriere. Fantastisk. Det kommer en bonusspørsmål også. Ompa til det dør, ja. Hvem skrev visa om den utrolige begravelsen av en skinndau mann? Kongen Jan Ugge. Var kongen skinndau? Nei, jeg bare... Nå må jeg gå til de andre. Det var ikke et svar. Det var bare en tanke i luften av en skinndau mann. Ja, dette var småstopp mellom deg og meg. Ja, det vil jeg si at jeg tenkte... Jeg var ikke det han Cornelis var som gikk da. Det var det det ikke var. Nei! Det var Eva Taube, jeg vet jo. Nå er jeg ferdig med dere. Altså, jeg husker ikke akkurat hva sangen heter for noe, men det er mulig at det er en kandidat. Den heter Koleravisa, og den er skrevet av... Otto Nilsen! Den skriver jo skrevet av Alf Prøysen. Ja, det blir poeng her. 9-12! Ja, bra! Raske hjerner, raske bein, riktig tekst på riktig sted. 3 intro-oppgaver. 6 poeng skal avgjøre det hele. Slaget står nå. Her er første låt. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would be so long. But if you were in my life, I would be so happy. Lam di dai di tam tam. The nights would be so good. And if you were with me, I would feel so pretty. Oh, hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Yay! Glenn med deg, Ross! Dette er poeng, jenta mi! Dette er poeng! Jeg jobber for familien vår! Ja, ja! Hva er det med redde bort det der? Nei, men dere skal jo til. Det er 2 poeng. Ja, vi starter! Se på dette veien, ja. Jeg trodde ikke jeg var så opptatt av konkurransen, men jeg visste. Det er ikke så tøff nå, Dietrich Solle. Ok. Låt nummer 2 er... Hold kjent. Vær så god. Åh! Oh, yeah.
anything other than a prison guard son. I don't have to be anything other than a specialist son. I don't have to be anything other than a burst of two souls in one. A part of where I'm going. Ja. Hva du kan. Jeg bøyer meg baklengs for deg. Ja, vi gjør det. Oi! Var det to? Får vi to med det? Ja. Det er én låt igjen. Alle kan vinne, holdt jeg på å ljuge, men det, alle kan ha det gøy. Siste låt. Du, er det tapt? Må jo bare gjøre det. Denne tar du. Kom igjen. Hæ? Du tar. Sit down and feel the rhythm. Det er ikke riktig enda. Det er ikke riktig enda. As the grass erects and rain of mine, the fire is burning in your eyes, and it runs my whole life. I'm rocking in the rock and rack and dice, everybody's in the rocks, and it runs my whole life. Dere vant våre hjerter.